Frokost-TV presenteres av Utvik Auto, Edda Kino og Naturbakst. Velkommen tilbake til oss i Skåregata 161. Vi har nok en gang gjort et sceneskifte, skiftet ut gjestene i sofaen. Nå kan jeg si god morgen til Charlotte og Per Christian. Hei. Per Christian først. Du er stand-up-komiker, og det er jammen ikke mange haugalendinger som kan titulere seg som det. Karmøybo og stand-upper. Ja, nei, det vel kanskje en litt sjelden kombinasjon det. Det ikke mange av oss, nei. Skal ikke påstå at jeg så dørkdreven jeg heller da. Jeg har vel vært 110 ganger på scenen til nå da. Men det er veldig, veldig kjekt å få utfordret seg litt og få prøvd. Ja, og torsdag kveld, da debuterte han her lokalt. Tidligere har han bare stått på scenen i Stavanger. Du skal få se hvordan det gikk i festiviteten om litt. For først skal du få møte på den eneste Rogalandsjenta som kan gå til topps i årets Miss Norway. Det er lite å utsette på kundetekket til Charlotte Bøhn Bore hos jordbærpikene på Oasen. Den smilende 21-åringen har tydeligvis like god kjemi med dommerne i Miss Norway, hvor hun har kvalifisert seg til semifinalen som den eneste jenta fra Rogaland. Du, Charlotte, hva var det som gjorde at du meldte deg på i Miss Norway første gangen? Nei, altså, jeg synes det virket kjempekjekt ut når jeg fikk det opp på Facebooken min. Så det var masse catwalk-kurs og kjoler og skjønnhet. Jeg bare tenkte, wow, det må jeg prøve ut. Ja, har du, som så mange jenter, gått med sånn prinsessedrøm, modelldrøm i hovedet? Altså, jeg tror egentlig alle har lyst til å være en liten star da, innimellom. Så jeg tenker, nå er det muligheten da. Så nå har jeg gått videre i semifinalen, så nå må jeg virkelig gønne på. Ja, er jordbærpika i semifinalen? Det må jo bare gå bra, det. Ja, det må jo det. Det ligger jo pika i navnet, så... Hva har du gjort at du havnet her på jordbærpikene på Åsen da? Jo, jeg er nå utdannet konditor da. Så har jeg så mye flotte kaker her, så jeg tenkte at jeg har lyst til å være en del av teamet her da. Så nå ser du hva jeg holder på med. Jeg har ikke vågt å jobbe på en sånn plass. Jeg har jo gått opp i kakene hele dagen. Du blir vant med det da, du gjør det. Så, nå skal du en benken sånn med dressing i siden da. Ja, du er happy da, jeg er. Så var det andre. Gry, det er du som er sjef på jordbærpikene. Hvordan er hun å ha i arbeid, Charlotte? Nei, hun er smilende og glad jenta. Flink å jobbe. Veldig, liker veldig godt de tingene som jeg liker. Det er å dille med pynt og dille med kaker og sånt, så det er perfekt for meg. Hvordan ser du på sjansen hennes i Miss Norway? Den ser jeg på som veldig stor. Hun er jo en jordnære jenta, så jeg regner med at det går veldig bra. Det må jo være bra for dere hvis du vinner. Jeg tenker alltid kunder og trekker du også. Ja, det kommer jo en del gutter da. Det gjør de jo fra før. Ja da, det var på kaféen Jordbærpikene det at jeg traff Charlotte. Du trives der borte? Ja, jeg stort trives. Ja. Har kundene fått med seg at du er med i årets Miss Norway, eller? Det vet jeg jo ikke. Det er jo nettopp nå vi har kommet liksom ut i nyheten om det da. Men jeg tror ikke det er så mange som tør å gå opp til meg og si, ikke du er med i Miss Norway? Men jeg har jo noen kjente folk da som pleier å komme, og det er det jeg pleier å snakke med dem. Ja. For å være litt alvorlig her, jenter kan jo av og til være litt sånn stygge med hverandre, at hun tisker og visker at ok, hun tror hun er der, men det gjør det. Får du noe sånt? Ikke direkte til meg, men jeg hører fra andre liksom via folk da. Men jeg tar jo ikke til meg da, for jeg tenker, altså alle har en mening. Så jeg synes bare jeg må gjøre noe rett da, siden folk legger merke til meg. Ja, du virker ikke som typen som tar deg nær av sånt. Nei, altså du vet jo hva du melder deg på når du skal på en kjendiskonkurranse. Ja, ikke sant. Så... Hva må ikke betyr utseende forresten? Altså det er jo ikke fakta, det er jo ikke derfor jeg meldte meg på. Jeg tenkte, wow, jeg skal vinne alt fordi mitt utseende. Men jeg synes det er en måte å utfordre meg selv på da, å komme litt mer frem i lyset, for jeg har jo lyst til å komme frem på kamera.
Ja. Så dette min første måte veien frem mot modell da. Ja. Per Christian, du kjente ikke Charlotte før du traff meg i studio her. Ser det ut, så du har utstrålingen og selvtilliten til å gå til topps i denne konkurransen? Det synes jeg absolutt. Ja. Virker som en skikkelig grepa jenta. Så. Har du noen forhold til dette Miss Norway-universet, er du? Nei, altså det finnes jo bare en Miss Norway for meg, vet du. Det er jo kona mi det. Ja. Du sitter og ser på noe. Ja. Det var jeg smarte. Ja. Så noteres hjemme. Ja. Men hva er det som venter nå? Skal du nå på catwalk-kurs og lære å kle deg? Og hva er det du skal gjennom de neste ukene? I hvert fall neste helg nå, så skal jeg til Oslo. Og så er det catwalk-kurs da hele lørdagen. Da får du poeng, for akkurat nå da, når du kommer videre til semifinalen, så er det aktivitetspoeng som teller inn. Så hvis jeg går videre til finalen nå i slutten av april, så begynner jeg så her å telle inn. Så da får du poeng, så det gjør med innlegg og blogg og sånn, og så teller de opp på dette her for å se hvor aktiv jeg er, hvor villig jeg er i denne konkurransen. Og så skal man også ha sånn catwalk weekend her i Haugesund. Da er det hele helgen da. Har du såpass, ja. Ja, så det er mye å gjøre da. Ja, har du tørtere en time på ekstreme heller de siste? Ja, men jeg må noen dager pause da, fordi 12 cm høyere helge heller er ganske vondt. Er det bare glamour dette her, eller er det knallere trening og alt som skal gjøre? Det er ikke bare at du går på hele dag og tar på seg en kjole og gå. Fordi 12 cm høy heller, det er ikke en hverdagsstil. Og så må du mye blogging, vite hva du skal legge ut, bilder, hva som er interessant for andre folk, hvordan du skal presentere i lys. Så det er ikke bare da. Nei. Du nevnte trening her. Ja, du liker å trene. Du begynte ikke med det etter du meldte deg på i konkurransen. Nei, jeg trente før. Jeg har jo søster som er PT, eller var PT før. Og så har hun introdusert meg til trening. Og så nå trener jeg jo enda mer da. Ja. Er det leggdag du har her på bildene vi ser? Eller? Ja, det er leggdag. Days, ja. Er du treningstypen, Per Christian? Det er kanskje litt drøyt å skryte på seg det da, men jeg trener litt vekter på treningssenteret, ja, og så har jeg gått på en kjempesmell og begynt på noe som heter brasiliansk jiu-jitsu. Sånn, du slåss i bur og sånt det, eller? Nei, da, vi er ikke burhøns. Men du er ikke mine? Ja, men det er jo bakkedelen av MMA da, som du er inne på. Så tidligere så hadde vi gått på noe som heter japansk jiu-jitsu, så jeg trodde at dette var tilsvarende, men det er jo ikke likt i det hele tatt. Nei. Brasiliansk jiu-jitsu består egentlig bare av en hel haug med mordere som prøver å kvele deg, så... Så det er jo veldig god trening da, for så lenge du ikke har lyst til å bli drept, så må du jo kjempe imot, så det, ja. Det er god trening. Nå er det deg som ikke lærer vitsene dine, hører jeg. Ja, nå er jeg på et lavt nivå der da, så. Men jeg får håpe at jeg har med meg en gjeng som kan støtte meg der, og miljøet der. Men hva mye legger du i denne deltakelsen her? Hvor viktig er det for deg å gjøre det bra? Har du en drøm langt der fremme, å bli modell og så videre? Ja, akkurat nå så jobber jeg jo mye med å få fotografer av forskjellige plasser og sånn. Så for meg så det gikk fra at jeg meldte meg på, for jeg trodde ikke jeg hadde sjans. Jeg ikke tenkte så mye mer over det, til at jeg plutselig tenkte at dette skal jeg klare. Da skal jeg vise folk at i Rogaland at jeg skal komme videre da. Ja. Og så er det alltid sånn at hver kandidat må ha sin kampsak også. Kan du velge mellom noen saker som du blir presentert for da, eller har du alltid hatt et eller annet som du synes er viktig der i livet? Nei, det er noe du allerede har. Fordi Miss Norway ord handler ikke bare om skjønnhet. Det handler også om å få sin sak fram da. For du ble jo satt i frontlyset. Ja, hva er det din sak? Da er det sånne kosmetikk som blir testet på dyr, altså mot det da. Det er det jeg vil få meg fram. Jeg tenker det er litt viktig i en skjønnhetskonkurranse hvor at det ikke bare er sine mye sminke, altså innblandet der også. Er det vanlig det som ligger rundt omkring i hudpleier? Nei, hva heter det som butikkerne? Kosmetikkbutikkerne. Ja. Er det mye som ligger der som er testet på dyr, at det virkelig er en viktig sak? Ja, det som er jo at i EU så er det ikke lov til å teste på dyr. Men du har jo fortsatt USA og Asia, sant? Så tester du på dyr, og de selger jo produktene til Norge. Så selv om du går og kjøper noe på Hennes og Møre, så sier det sant, så er det fortsatt produktene, noen av produktene er fortsatt testet på dyr, fordi det er fra et annet selskap. Mm. Så da på en måte støtter du det da, uten at du vet det selv. Du virker som en naturlig og fin jente, men bruker du masse tid i og med at du er Miss Norway-kandidat på å sminke deg om morgenen og ja, se skikkelig ut bare du skal ut i postkassen og så videre? Nei, det jeg orker ikke, men jeg må kanskje begynne å øve meg mer på sminke da, siden jeg skal liksom litt mer frem i lyset. Men jeg har ikke tok mye tid i det da, egentlig.
Så det er jo, også er jo liksom, Miss Norway er ikke bare om bare sminke, det mest, ser mest naturlig ut da. Mm. Oh, det er ikke bare 5 kilo med sminke, mascara og foundation og alt det der. Du er altså den eneste fra Rogaland, så jeg ja, fortsatt er med i konkurransen. Ja, hva er drømmen din langt der fremme, uavhengig av om du vinner dette, eller ikke? Hva ønsker du å bli når du er enda eldre enn 21, så du er... nå? Eller ender du opp som konditor, sånn som du holder på nå? Jeg tenker at konditor er nok jeg tog, for jeg synes det er veldig kjekt med det kreative og pynting og sånt. Og synes jeg fortsatt er kjempekjekt. Men jeg har jo lyst til å komme litt mer frem i lyset da. Altså mitt navn mer frem. Som det er om å ha startet mitt eget konditori, sånne ting, så jeg er i hvert fall kjent. Eller komme mer på med mer bilder og fotoshooter, litt mer andre ting, reklamere for andre. Sånt. Mm. Så egentlig kommer litt mer lys da, egentlig. Når vi ser stillbildene av deg her, trives du foran kamera? Det er veldig uvant, for det er ikke noe jeg har gjort før. Men jeg har lagt merke til at jeg liker det veldig godt. Men det er jo det også vi lærer på med Snowy da, å posere, hvordan du skal legge hendene dine, hvordan du skal stå, sånne ting. Så jeg gleder meg egentlig veldig til å få skikkelige bilder. Ja, men Kristian, du liker å posere litt, gjør du ikke det? Ja, sminker meg og posere litt. Ja, ja, da er du litt med i ditt dess. Jeg går og prøver å unngå sånn som jeg tester på dyr da. Det, ja, ja, det går jo en så.